Her ser vi da Marius Stars Yellow Army. MSK! Som da heier på Marius Stars på hjemmeværtsalen. Her er de skulle møte en fan. MS! Se ut på Insta! Dommer! Ja, dette er Yellow Army. Totalt sitt i dag da, men vi har vært for to. Kom igjen, MS! Bra, Ricky! Bare hockeyhorer alle sammen. Hvorfor er det bare deg her i dag? Hæ? Hvorfor er jeg her i dag? Ja. Nei, det er jo for å støtte klubben. Må vi møte opp. Ingen som sa til meg at det ikke skjedde i dag. Det er jeg står her for det. Så milkje. Hør musikken da. Ja. Men hvordan er ditt forhold til Marner egentlig? Jeg kan dø for Marner. Hvis du spør meg om å hoppe fra Plaza for å treffe MS-logo, så gjør jeg det. For den elsker jeg mange steder. Ja. MS-NO! MS-NO! Da takker vi for her i dag. Håkon Eggen. Ikke hjelp på Marner. Og du, neste hjemmevært. Magnus der, Sparta. Møter ikke opp. Fikk meg en pøkk. Se her. Så mye betyr dette for MS. Sett deg 30 kroner. 30 kroner! Ja, hvis du ser deg, så har jeg pentet noen stav. Ja, da takker vi deg, og ha det.